Ja, hva er det vi skal i dag da, Kristina? Til Kragerø! Så nå har vi egentlig pakket alt og sånn i bilen. Så nå mangler egentlig bare hestene. Som er... Right here! Right here! Så nå skal vi gå og hente hestene. Så puster vi litt og sånn. Nå kan du komme hit da, Sjukim? Uriel! Ikke gjør det, Uriel! Jo! Du er ute i søla! Nei! Jo. I går så klarte jeg nemlig å miste den ene håndtaket der oppi vannbøtta, som selvfølgelig var full av vann. Da følte jeg meg skikkelig flink, det må jeg si. Så jeg helte ut hele vannbøtta for å få ut det håndtaket. For strømmen var jeg selvfølgelig på. Vi er ut på tur! Og Sunniva er jo skikkelig brunstig. Så jeg håper ikke hun tisser ned hele hengeren min. Det hadde jo vært litt kjedelig. Pakket alt vi skal ha med oss. Så det ble jo en del ting da. Måtte legge stemmeskapet her for pappa. Han har bygd opp den dingsen der, sånn at taket ble for lavt. Så det måtte ligge. Men det går vel greit. Så har vi tingene våre her, og tingene til hestene der. Så ja, hvis vi har glemt noe, så er det bra jobba, for det ser ut som vi har pakket for en måned. Er du klar for tur? Ja! Så nå sender jeg Snapchats! Spise litt og sånn, før vi kjører videre. Det var det høyet, liksom. Som egentlig skulle vært oppi der, men... Det har Sunniva fiksa, skal ligge på gulvet i stedet. Det funket ikke så bra, den posen der. Den posen, den funket ikke så bra til å ha høy i, til å ha i henge. Jeg tror høynet er mye bedre, jeg. Det tror jeg også, gitt. Jeg er for en sånn hest som er så glupsk. Ok, nå har faktisk vi hatt en liten krangel med en personbil. Ja. Ikke sant? GPS-en tok oss litt feil. Så jeg måtte kjøre inn i et trangt nabolag, og så måtte jeg rygge og så komme ut igjen, og den veien var veldig trang. Og så kommer det en personbil møtende, og den kommer ikke forbi oss da, med hengeren. Og så prøver vi å be henne om å rygge først, og så blir hun sur, og så rygger hun noen meter. Hun klarte jo ikke å rygge da, hun kverte jo bilen og fikk jo ikke starta den engang. Helt panikk! Ja, og så rygget hun noen meter, og så stoppet hun, og så... Så sto hun bare midt i veien, så vi ikke kom oss forbi, det var ganske smal vei. Ja, og så prøver vi liksom, prøver vi å få henne til å kjøre ned i en gårdsplass da, og få henne til å stå der. Og da hun bare, da liksom bistad var sånn, nei, dere må ned i der. Jeg bare, unnskyld meg, men det går ikke. Skal jeg liksom få... Vi har en svær henger med hester bakover. Og en svær bil, altså det går ikke. Da kommer altså hvertfall ikke ut. Altså, hallo? Da hadde vi jo sperret av helt. Ja, så gikk hun ut av bilen og begynner å skrike. Så åpner jeg vinduet da, så ber jeg også om å parkere ned i der. Jeg bare, nei, jeg kan ikke det, jeg har henger. Nei, du må ned i der. Og jeg bare, nei! Og så kommer en dame bak da, og stopper bilen, og så går hun ut av bilen. Og da begynner hun å rygge. Ja, da rygger hun bak da. Og så vinker hun
snu oss fram. Og så sier så åpner jeg vinduet da, og så sier jeg bare tusen takk. Så vi kunne jo ikke akkurat rygge inn der eller kjøre inn der når jeg henger. Nei. Bare nei, selvfølgelig ikke. Nei. Og hun så jo at det ikke gikk. Ja, og altså enhver idiot hadde vel sett det. Og så tuter den kjerringa. Ja. Hun tuta på oss liksom, og jeg bare jeg visste fingeren ned ut av vinduet. Elin bare Ja, men hallo! Det var på sin plass da, at det går an å oppføre seg sånn. Ja, da, vet du hva? Det blir for dumt. Hallo! Det sånn, dere, jeg har en henger. Jeg kan ikke kjøre inn der. Nei. Så bare, jo, du må kjøre inn der! Men så har hun en liten personbil som er fint hadde klart å rygge ut igjen derfra. Og så kommer vi med en gedigen bil og henger med to hester. Ja, det går jo ikke. Og det var en liten parkeringsplass. Det var plass til en, den bilen. Men da hadde jeg ikke hatt plass til hengeren vår engang. Altså, nei. Fy fader, folk er så dumme. Jeg blir helt sånn, jeg blir skikkelig irritert. Vi satt jo lo av da, for du satt jo inne der som en sånn kråke. Ja. Bare. Vi kverte bilen og liksom satt sånn her, prøvde å få den i gir. Klarte det ikke. Hun klarte jo ikke bakkestart uten at jeg bare fikk helt panikk og kverte den. Ja, og så ble jeg så sinna. Ja, så forbannet. Vi ødela rett og slett dagen til den dama. Ja, men vet du hva? Jeg rygger ikke bakover når jeg står en sval vei, masse svinger og nedover bakken. Ikke faen. Da er det andre som må vike når det er jeg som har liksom tungtransporten. I hvert fall når det kommer en liten personbil, da må du faen meg flytte seg. Hvorfor fikk ikke vi det på kamera? Det skulle vi gjort. Det skulle vi filme. Ja. Her skal vi sove. Vi skal dele rommet ei til, som vi ikke har møtt enda. Så det blir koselig. Kristina fikk dobbeltsenga! Au! Ja, hestene, de står i boksene sine. De har slått seg tro. Ja. Fått litt mat. Så skal vi ri om en og en halv time, cirka. Har vi ikke det? Med klokka? Ja, en og en halv time nøyaktig. Ja, en og en halv time. Så skal vi ha ridetime. Så det var egentlig ganske deilig, for da slapp vi å stresse. Så ja, vi skal prøve. Jeg vet ikke om vi får filmet noe på den timen vi skal ride på. Mulig at kanskje vi får filmet litt på mobil. Her er det hestene står. Står Sunniva. Og inni her står Urel. En koselig liten del av stallen. Ja, hvordan synes du den første dressurtimen gikk, Kristina? Det gikk helt greit, men det var mye som ikke var på plass. For jeg trodde vi skulle hoppe, så jeg sprang i salen, og den er jo ikke helt akkurat god å ri om dagen. Men det løsna seg på slutten. Det gikk egentlig ganske greit for meg også. Urel var jo ganske teit i begynnelsen. Det var masse folk på vante, og flere som bråka ganske mye, og da ble jo Urel ganske stresset av det, så han trippet veldig mye i starten. Men han roet seg da de gikk, og så løste han egentlig ganske fint på slutten. Fikk jo ikke noen til å filme den timen her da. Ikke så mye filmen da. Nei, egentlig ikke. Så ja, forhåpentligvis så får vi noen til å filme i morgen, hvis vi er på samme time. Er det kveldsmat i dag? Ja. Når da? Nå sikkert. Så får vi gå og spise kveldsmat, kanskje. Nå er jeg veldig litt slitne, og så begynner vi å bli litt sultne. Og da blir vi i sånn humør. Og så skal jeg love. Da blir vi hangry. Ja, vi blir hangry. Og så fort vi får spist og slappe av litt, så er vi blid igjen. Ja. Jeg merker litt. Det er så typisk. Sånn. Begge to blir litt sånn grumpy. Ja. Hangry. Nå sitter vi egentlig bare og venter på at mersen skal være bli ferdig løst nå. Ja, den må bli ferdig. Det er vel snart gått et kvarter. Det er litt stretchøvelse, fordi det hestejenter er veldig dårlig på, det er å tøye ut etter trening. Så da. Dette var du flink til, eller? Du.
Herregud. Jeg dabber. Vi må jo gjøre noe. Åh, det var sykt digg, faktisk. Ja, så jeg er ikke en av de som tar yoga om morgenen, for å si det sånn. Det ser man. Men jeg var veldig flink til å tøye. Jeg var veldig flink til å tøye før. Ikke etter ridning da, men etter trening.